Skal vi se om det er mange som går slurper nå? Skal vi se... De bør hoppe nå. Nei, slurper er blitt dårlig, altså. Det har vi ikke vært. Skal vi se på Agency og Salt, da. Ja, en del, ass. Agency. Eller vi flyr mot Agency, så ser vi hans Salt, så ser vi om det er mange. Det er jo. Du er som svære dame som ikke klarer du bedre, ass. Hvor fikk jeg ikke, da? Skal du gå? Lander nede. Sånn. Gullpunk, wow. Det er chillen. Kødder du? Det står du navnet mitt. Jeg sa ikke det står du navnet mitt, hva var det du sa? Ja, du gjorde det. Jeg er en famas. Ikke reload, da. Nice. Let's go. Let's go get him. Jeg har to harpuner. Og rett frem i huset foran her. Kom her. Fikk noen. Er det en pump her? Nei. Sorry. Skal jeg ikke drepe han? Wow! Der er en tank. Fuck! Åh, du bare reloader helt og til deg. Hørte du det, eller? Hva, du har ikke et medkit til meg, da? Nei. Nei? Det er greit. Da bare finner jeg noe å heal med. Ja. Åh, han finner medkit. Kjøtt. De ble faktisk skittet på. Det er planen nå. Skitt du en? Ja. Good shit. Jeg kan bare poppe opp en gullpump i første chest, jeg er sikker. Det er så... Ja, jeg liker å si det. Det er lenge siden jeg har gjort. Jeg håper du har launch. Nei, har du? Nei, du sa du har launch. Nei. Ok, da. Altså, hvor er det man kjøper den humoren din, Astrid? Det vil jeg ha! Altså, den merken, det vil jeg ha, liksom! Det er i... Åh, velven, velven. Åh, jobber man ned. Er du nede med de, eller hvor er de? Ja. Han er en henchman som har killet mitt. Det er sykt å være det. Henchman som har killet mitt, da. Hva skal du si? Får vi med deg opp den? Nei. Har du? Nei, jeg tar det. Bare går rundt den der ene takken her. Har sitt ammo, jeg. Ja, jeg har en ting under det. Less boss. Jeg skal bare noen ting her, da. Det var virkelig ikke fint. Jeg har en pad, altså, bare pad, ja. Ja, bare pad, bare pad. Jeg bare hiver den på taket. Tenk jeg går risky. Jeg går mot Frenzy. Hvor har du padda fra? Jeg ser den ikke. Toppen og taket. Fett.
Deilig det. Ja, så danser. Hva har du? Jeg har 9. Du har 9, ja. Oi, jeg ble sinka. På white på den ene. Den grønne. Nice. Åh, han er død, han er det. Yes. Han er en YouTuber, Adam. Jeg tror det er med en av dem. Det er en YouTuber, som har drept just. Åh, jeg på det. Åh, det har folk meg her. Skri her. Jeg flagger noen banen. Holy fuck. Kompisen er laser. Nei, han kommer ned og fint. Kompisen laser. Ja, men jeg vet hva faen hvor han ble av da. Hva? Laser høyt av 130. Ja, men da har han rukket å heale, ikke sant? Det finner jeg laser også. Ja, du treffer han for mer enn 10. Big shit her, jeg trenger kanskje. Får jeg ingen pads? Ikke du heller? Nei, null, nada. Det er wack. Ja, bare å gønne videre. Ja, bare kjør på. En som er dritt ikke var feds. Ja. Er det du som skyter? Ja. Så bare litt meds. Du kan få hver. Ja, vi er midt i sånne, vet du. Jeg er rett for meg. He's lazed. That's it. Han var det faktisk. Han var lazer. Den skal du få, den er godkjent. Takk. Godkjent lazer. Thank you. Kom her, den andre hadde... Slurp fish for alt det. Vet du aldri. Ingen launch. Men hvorfor i alle dager var han alene? Kan du fortelle meg det? Nei, ingen launch nå. Ja, men ser du der borte? Hvorfor han alene? Jeg ser det faktisk da, men det er langt. Ja, det er mye vi finner, men det er en launchpad der da. Eller en airdrop. Ja, det er sant. Han launchet, han launchet. Correct. 22. 22 hvit. Good shit. Good shit. Det betyr at det er flere der borte. Ja. Mulig han hadde en launch ekstra da, på kroppen. Jeg går og sjekker det. Hvordan har du det? Det gjenstår å se. Det er dropp der jo da. Ja. Nice. Oi, shit, jeg droppet lobbyen. 14 igjen, bror. Det var helt sykt den lobbyen plutselig droppet.
Nice! Ja, ja, ja. Ser du noen når du er der oppe, eller? Nei, men han ligger en pad der oppe. Ja. Jeg tar de bare, ja. Ja. Hva er Where did I get my kill? Ja, det er noen som kommer nå fra sånn. West. Ja, ok. Frenzy her. Fight Frenzy. Ta de først. Det er noen rett under meg også, hvis jeg ser han. Ja, jeg ser han. God tid til den. Hvor er himmel her? Cranker. Is he a cranker? Oh shit, bro, det får jeg nå. Plutselig så dropper bare lobbyen noe helt sykt, det er helt rått. Ja. Bare en cranker, man. Åh, faen, det var flere. Hvis de stepper oss. Ok. Han har jo grapple nå, han er. He's one shot! He's one shot! Ok, nå er han deep. Jeg prøvde han på en 180 flip to the face. Han er jo decent, denne. Se nå. Se nå. Jeg har plutselig hatt. Se han, se han. Han er decent. Ja, jeg ser han, jeg ser han. Hey, GG's! Så det ender altså med et pang. Deilig. Ja, folkens. Tusen hjertelig for at du så på videoen. Så snakkes vi igjen i neste video. Ha det godt.